Odd Einar Dørum, du har jo vært lenge i politikken i Norge, og du bryr deg veldig masse om dette her. Hva er problemet? Hvorfor finnes det heimløse i Norge i dag? Ja, jeg kan si at ansiktene her er forskjellige, men jeg har møtt historiene for siden. De kommer igjen. Og hvis de ikke kommer igjen her i dag, da, så blir det heller ikke noe trykk rundt løsninger. Så det sier sikkert ikke du, men jeg startet min karriere som sosialarbeider og jobbet på noe som heter Aksjon Inneligger på noe som heter Vaterland skole. Det finnes ikke lenger. Det er en bydel i Oslo, og det var rett og slett en husokkupasjon som engasjerte meg nå, som sivilarbeider for å hjelpe folk som tidligere har ligget på gata. Og det førte igjen til et bofellesskap på Mosseveien som fortsatt finnes, og som var et helt annet alternativ enn det Oslo kommune hadde da, som var basert på stramme, urimelige regler, mens dette bofellesskapet da, kan du si, ble skapt med respekt for de som var der. Så det vil aldri bli skapt løsninger, mindre folk har den type peiling som kommer gjennom disse historiene, og den peilingen som jeg har fått, jeg skal svare for meg selv da, fått ved å leve mitt liv. Og jeg blir stoppet ofte av mennesker, og de vil fortelle en historie, og da stopper jeg. Så, ikke sant, det vil alltid være noen som faller utenfor. Du kan aldri skaffe et system for det. Men du må bare sørge for at samfunnet ikke gir blaffen. Det, hvis det skal være noe poeng som jeg vil si, så er det akkurat det. Og det finnes, det er vel tal på mellom 1800 til 2000 heimløse i Oslo kommune. Det er vel definert som uten fast bopel. Hva gjøres i dag på bystyret og på kommunestyret med denne problematikken? Kan høre dere som har vært med makt og sittet med makt. Ja, kanskje jeg skulle bare introdusere meg selv først. Jeg heter Eirik Solberg, jeg sitter i bystyret i Oslo, i helsesosialkomiteen på Høyre. Første året mitt, ikke vært aktiv i Oslo-politikken før, ble valgt inn i fjor høst. Jeg søkte meg så internt til Høyre, så søker jeg til ulike kommittéer innen helse- og sosialkomiteen, fordi for det første så har jeg også sett at vi har utfordringer i Oslo. Det er mange som sliter i Oslo, og jeg ønsker i hvert fall å være med på bilen. Det lille jeg kanskje kunne fram inn på folkevalgt, til i hvert fall for at det gikk litt i riktig retning. Men jeg må si at jeg er en opplæringsfase. Jeg har lært mye i det året jeg har sittet nå, men jeg håper at jeg i dag først og fremst kan lytte til dere. Nå skal jeg også fortelle litt, men rett og slett kanskje lære noe. Altså, hva som gjøres i Oslo, så er det jo altså, det som har vært den største satsingen, hvis du som går en del år bakover i tid, da, og dette har jeg nødvendigvis lest til, siden jeg er ganske ny i Oslo-politikken, men det er jo at man har bygd opp et større tilbud, altså sosiale boliger. Det er 11 000 sosiale boliger som tilbyr til Oslo nå. Hvis vi har det vi har sett her i dag, så er det for lite, men det har i hvert fall vært en økning. Og så har det også klart å få ned bruken av hospits, eller døgnoverlatting, som det heter, ganske kraftig. For en del år siden så var det vel 1000 som benyttet seg av døgnoverlatting på en mindre fast basis, sånn som jeg har skjønt. Men jeg må ta forhold om at det er noe jeg har lest fra kommunesadministrasjonen, så har det gått ned til 100. Det er selvfølgelig fortsatt en kjempeutfordring, og det er mange som ikke benytter seg av det. Og mange gode til det sikkert, som jeg så her i dag. Men det har i hvert fall vært en utvikling, og vi har forsøkt å bidra til at vi kunne få flere faste botilbud. Men jeg skjønner at det er en vei å gå, og kanskje en lang vei å gå for dem som merker dette på kroppen daglig. Du, Hanne, du har jo vært, og du har fortalt meg at du har jobbet for Frelsesarmeen, og møtt mange av deg som bor på gata. Hva ser du at kommunen kan gjøre for å bedre situasjonen, med tanke på, som veldig mange av våre selger har fortalt, om hospits som ikke er et verdig alternativ for dem? Hva tror du skal til? Ja, jeg har lyst til å presentere meg selv. Jeg er veldig glad for å være her i dag. Disse inntrykkene som jeg har fått har gjort veldig inntrykk i hjertet mitt. Jeg har vært politiker på bydel Søndre Nordstrand i 12 år, sitter i helse- og sosialkomiteen der. Nå er jeg vara til bystyret og sitter i kontaktutvalget for innvandrere og myndigheter, og det er riktig som han sier at jeg har jobbet i Frelsesarmeen. Så ansiktene og menneskene og nøden og frustrasjonen
og sinne, og alt har jeg møtt. Og hvorfor jeg møtte det vel fordi at jeg alltid har egentlig ønsket å gjøre noe for mennesker, for jeg ikke politiker på heltid. Men jeg har følt veldig mye med på hva som skjer, og hvordan det skjer, og hvorfor ting oppstår. Og jeg må jo si det når jeg hørte intervjuene her til slutt, at jeg tenker at fungerer egentlig ikke systemene våre? For vi politikere, vi tror veldig på systemene våre mange ganger. Og hvis du spør meg liksom, hva vi skal gjøre og hvordan vi skal gjøre det, så ja, altså, hvorfor jeg ble politiker var jo fordi at jeg ønsket å være med på å finne løsninger og gjøre noen løsninger. Og jeg må jo bare si, siden jeg jobbet i Frelsesarmeen, så vil jeg jo som politiker i hvert fall støtte de stedene og de ideelle organisasjonene, ikke minst de hjertene som ønsker å jobbe. Så jeg mener at vi må tilrettelegge veldig godt for at faktisk de som sitter som saksbehandlere gjør en veldig bra jobb. Vi må se at de gjør det, vi må støtte frivillige organisasjoner, vi må se at lovverket faktisk fungerer, vi må se at de som har krav på bolig får det, og etter hva jeg skjønner så er de ikke fornøyde med hospitsene og sånn til- og fraopplegg, og det ser jeg jo veldig ofte skjer. Og i Frelsesarmeen så var jeg egentlig utrolig imponert over hva Frelsesarmeen gjør, og ikke minst jobben, for jeg tror at for å få en bolig så man også må man kunne jobbe og tjene penger, og derfor så er Lik Oslo innmari bra prosjekt. Det fører jo til også at man får penger, verdighet. Jobben på Frelsesarmeen er jo kjempeviktig faktisk å beholde og ikke tenke på at det ikke skal skje. Jeg synes kommunen kunne ta mye mer tak i at man har lavterskeltilbud også for jobb, så man også kan klare å skaffe seg bolig. Sosiale lån må vi utarbeide og få til, og kommunen må planlegge bedre boliger. Når jeg begynte som politiker på bydel, så jeg at hospitsene var ikke veldig ålreit, og jeg skjønner at miljøene der kan være destruktive, og man opplever det veldig frustrerende, at, som han sa også, må ut om morgenen. Nå må dere bare stoppe meg, altså. Ja, da stopper jeg, men takk for det. For jeg kan prate lenge. Ja, du er politiker, tross alt. Det er bra å høre. Arild.